en skapning som gjennom rommet flyger. Tror jeg har sett den før. Ja, jeg synes det dreier litt kjensel på den. Jeg har en fugl på rommet som jeg er meg forbanna. Kan du si den er så munter, lystig og og jaga han ut i det fri. Men dette en morgofugel.